Se det landskapet her, da. Dette jo helt 100 for apekater. Synd du ikke fikk pull the trigger her. Pass deg for buskene. Var det bra? Er ikke dette topp, så vet ikke jeg. Nei. Dette ferie, altså, Mila. Ja. Fy faen, det helt rått. Ja. Har jeg sett en 40-50 dyr i dag? Ja. Vi hadde altså først tidlig på morgenen, var vel ute vel 5:30 da. Nei, 5:30 var det. Og da jo klart, vi så to urykser. Den ene sa han, guiden, at det den største han hadde sett. Ja. Men, next time, Mila, next time, I got it. Then ja. I have to pull the trigger. Ja. Så det var skikkelig jakt? Det var skikkelig jakt, altså vi krøyp i smøg. Og da han tjukke bassen begynte å krabbe på magen, så var jeg oppe på tuppet henne i ræva, så sa jeg, er det nødvendig å krabbe på magen? Mm. Han måtte hvile magasekken ned på on the ground, sa han. Ja, altså, jeg skjønner det, for det var svær og digger. Oh! Ja! Yeah! Very good, sir. Mila, du har gjort en fantastisk jobb. Dette er, og det trofé der, vi har jo en kjempeguide med oss, ikke sant? Ja. Det er jo en 100% guide, og det er jo klart, når du har en sånn gutt med deg, 350 norske meter, jeg slår ikke en centimeter. Det er mitt livsskudd. Jeg trodde ikke jeg begynte å tenke på, skal jeg skyte eller ikke? Men det var jo så åpent og fin bakgrunn her, så ok. Sikta godt, smal, midt i selapinn. Mm. Fantastisk, Mila. Jeg takker deg stort så langt. Mm. Det er kanskje mitt livs trofé. It must be under my nipple. Then it's a very big one. 39 and 6/8. 39 and 6/8, my friend. Fantastisk, Mila. Og dette her, han Barsko her, det er litt av en stifinner. Ja. Så da han krabba altså, jeg var langt ikke, 300 meter. Ja. Før han fikk se da en 2-3 stykker. Ja. Og jeg har jakta mange steder, men dette her tror jeg må være min livs ledsager nå. Det er en kjempegutt, han kan dette her. Og du ser det truffet her, fy fasen. 40 inches var det? Ja. 39,8, det er altså verdensrekorden var 2-3-4. Ja. What a trophy! You came to Africa. It's climb up to world record. World record, Milan. World record. Smile. Ja, dette et av de største trofeene i mitt liv har skutt i. Ja. Det fantastisk. Jeg må bare si det igjen. Milan jaktreiser. Mm. Det toppen av toppen. Mm. Å finne sånne store bukker. Det dere ser her nå, det tett opp til verdensrekord. Hvis du ser rosenkransa, så har de vokst helt sammen. Hva mener du selv, Vegard? Ja, det helt utrolig. Det helt utrolig. Og så det bra skyting også, vet du. Det det første av. Fantastisk! Well done, man. Yeah! Beautiful, eh? That's my third today. That's a fantastic animal. That's gold medal. That's gold medal. That is for sure a gold medal. Okay, as you know, I have respect for the animals. Okay. Thank you, sir. Good. Listen, you are lucky. Give me five. Very well done. Thanks a lot. Thank you. Fantastic. Nok en dag, nok et dyr. Helt utrolig. Jeg har aldri i mitt liv vært med på så mye moro. Ikke i den forstand moro, men så spennende jakt. Og når du nå ser utfallet av en, kanskje en av de største i Sør-Afrika. Dette en kjempegull. Kjempegull. Har du visst? Jeg helt Du har ikke ord. Det bare kjempemoro. Hva har du å si til deg selv?
Nei, det er bare kjempemor at du kan være med. Det er, du skyter så bra at er, du skulle tro du var en sånn landslagsskytter. Takk skal du ha. Det var en 200 og... Hva var han sa? 260-70 meter, han guide. Ja, ja. Det var bra. Det var bra. Ja, det ble en gris da. Det var ikke den store, men gris er gris. ...375 meter, litt i nakken. Ja. Hey! Hey!